Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, riktig god skjærtorsdag. Ja, i Stavanger så blir det oppholdsvær i dag. Det blir ikke så mye sol, og det blir ikke noe varme, det blir ikke noe fint vær. Men asfalten kommer nok til å tørke opp i løpet av dagen. Men så blir han bløt igjen i morgen, så det er ikke mye godt vær, nei. Det er bare små glimt av sol innimellom. Jeg har en riktig god skjærtorsdag, alle sammen. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk, død, død, lov, vexen, død.